hyggelig matte er egentlig ferdig. Det bare å fylle på fuglematt, og så fuglene kan bare forsinne seg. Men bare fordi at den fuglematten skal stå noen år her ved Hagefjorden, derfor vil jeg bruke litt mer tid på den, og så pynte den i vikingstil. Thank you.
bättre än ädel i färdig. Och så jag hoppas att fuglarna likar den.